på forfatterne sine presentasjoner av hovedfunn fra rapporten. Så jeg vil be Edgar Hertwig om å komme opp på podiet. Han fra NTNU. Vi tar presentasjoner fra alle de fire forfatterne først. Så vil Audun Rossland, som direktør i klimaavdelingen her i direktoratet, få kommentere på hva rapporten har å si for vårt klimaarbeid, både i Norge og internasjonalt, før statsråden får overrakt rapporten fra forfatterne. Da vil vi åpne for spørsmål fra salen, først og fremst fra presse, før vi åpner opp for individuelle intervjuer. Edgar, du har vært en av hovedforfatterne bak kapittel 7 i rapporten. Hatt en veldig viktig rolle i arbeidet. Vi gleder oss til å høre hva deres syn på hva som er hovedfunnet er. Tusen takk, Kristoffer. Ja, jeg har gleden å presentere til dere hovedfunnet fra den tredje delrapporten om tiltak og virkemidler til å redusere klimagassutslipp. Når utgangspunkt for arbeidet til FNs klimapanel er FNs klimakonvensjon, som ble vedtatt i 1992, og målsetningen har å oppnå en stabilisering av konsentrasjonen av drivhusgasser i atmosfæren på et nivå som vil forhindre farlig menneskeskapt påvirkning av klimasystemet. Og det er jo en målsetning som i senere tid har blitt interpretert til å begrense global oppvarming til 2 grader over det nivået som vi hadde i førindustriell tid. Nå har vi nesten allerede oppvarmet med 1 grad, så det betyr 1 til. Og det er omtrent 450 ppm CO2 i atmosfæren sammenlignet med 275 ppm konsentrasjon i førindustriell tid, sånn rundt 1870. Hvis vi ser på arbeidet til FNs klimapanel, så har Ellen allerede antydet at det er 3 arbeidsgrupper som har jobbet med ulike temaer og lansert rapporter på det naturvitenskapelige grunnlag, på virkninger, tilpasning og sårbarhet. Og i dag så lanserer vi rapporten på tiltak og virkemidler for å redusere utslipp av klimagasser. I dette arbeidet har vi jobbet nå i mer enn 3 år. Arbeidet er organisert i 16 kapitler. Det har vært 235 hovedforfattere fra 58 land. Hver kapittel har da blitt redigert av redaktørene som er ansvarlige for å faktisk sørge for at vi tar med skal vi gå tilbake her, tar hensyn til kommentarene som vi får. Så har det vært disse 219 bidragsforfattere. Vi har brukt omtrent 10.000 kilder, stort sett vitenskapelige artikler som har blitt fagfellevurdert, og det er et viktig kriterie for utvalg av kilder. Og så har vi mottatt 38.315 kommentarer fra 847 eksperter. Hver av disse kommentarene ble vurdert av forfatterne og ble besvart, faktisk. Og disse kommentarene og svarene blir gjort tilgjengelig når den fullstendige rapporten blir offentliggjort 15. april. Så det kan være ganske interessant lesning, faktisk, hvem som mener hva, og hvordan vi svarer på det. Problemstillingen som ble identifisert av arbeidsgruppe 1, er at global oppvarming er knyttet til et visst nivå av CO2 i atmosfæren. Og når vi forbrenner fossile brensler, så øker vi dette nivået av CO2. Og siden det er et bestemt volym, atmosfæren har et bestemt volym, og vi tilfører CO2, så øker vi konsentrasjonen. Og på et eller annet tidspunkt når vi dette 450 ppm konsentrasjon. Og den mengden CO2 som vi kan putte i atmosfæren til vi oppnår dette konsentrasjonen, det kalles karbonbudsjettet. Det er på en måte den mengden med karbon som vi kan forbrenne. Og den mengden ble fastslått til å være omtrent 1000 gigatonn karbon.
det arbeid som arbeidsgruppe 1 gjorde. Nå har vi brukt mye av det allerede i de siste 150 årene. Og så er det en del som går med til andre drivhusgasser, som for eksempel metan, som oppstår i jordbruk, og lystgass, som også oppstår i jordbruk. Arbeidsgruppe 1 forteller oss at det er omtrent 270 gigatonn med karbon igjen som vi har råd til å bruke. Og hvis vi sammenligner med det med karbonet som vi har tilgjengelig i form av fossil energireserver, så merker vi faktisk at vi kan ikke bruke alle reservene som vi har tilgjengelig. Så bare den oljen som vi vet om, som vi kan utvinne per i dag med dagens teknologi og dagens pris, omtrent tilsvarende det budsjettet som vi har igjen til å oppnå 2-graders målsetning. Og det betyr med andre ord at vi må redusere, ikke bare redusere utslippet, vi må begrense vår uttak av karbon i form av fossil energi, og vår bruk av de reservene som er bokført allerede. Og det er på en måte den utfordringen vi står overfor. Og rollen til arbeidsgruppe 3 er nå å tenke gjennom hvordan kan samfunnet videreutvikle seg uten bruk av den fossile energi, eller ved bruk av den fossile energi, men med teknologi som forhindrer utslipp til atmosfæren. Og det er på en måte den fundamentale problemstillingen som vi prøver å besvare her. Når den rapporten er organisert i 3 deler. En del omhandler intellektuell ramme. Det er konsepter og begrepsavklaringer. Det er en problembeskrivelse, og det er en diskusjon av metoder og prinsipper. Og det er her faktisk at vurderinger av etikk og fordeling har kommet inn, og det er noe som Snorre kommer å snakke om etter meg. Så har vi en del 2, hvor vi belyser muligheter for å begrense fremtidige klimaforandringer gjennom å begrense utslipp av klimagasser. Det er mest tiltak, det er tekniske spørsmål, men det er også utviklingsbaner som vi kan følge. Og så er det en del 3 som handler om virkemidler. Hva kan og må politikken gjøre hvis de ønsker å oppnå det 2-graders målsetning? Hvilke virkemidler som er effektive, hvilke institusjoner må være på plass, og hva kommer å koste det, og hvordan kan vi finansiere det? Så nå ønsker jeg å presentere noen av hovedfunnene i vårt arbeid. Det første funnet er jo egentlig en beskrivelse av hva som har skjedd. Det som har skjedd siden den siste rapporten ble lansert i 2007, er jo at det har vært en veldig rask økning i utslipp. Så vi slipper ut mer i dag enn vi gjorde i år 2000. Omtrent 9 gigatonn CO2 mer per år. Og det er mest på grunn av en økning i bruk av fossil energi. Og den økningen faktisk er raskere, så stigningen har brattere enn det har vært de tidligere årtider. Og grunnen for den økningen er jo at det har vært en økt energibruk, og at mye av dette energibruk, eller mer av dette energibruk, er møtt gjennom kull og ikke olje og gass. Og hvis vi ser på ulike land, så ser vi faktisk at utslipp i ulike land har utviklet seg ulikt. Så i høyinntektsland så har vi hatt en omtrent stabilisering av utslipp. Mens i mellominntektsland, og spesielt i høyre mellominntektsland, så har utslippet gått bratt oppover.
Og så har vi regnet på det faktisk noen beregninger som ble gjort her i Norge, som har sett på internasjonal handel og det med karbonfotspor. Karbonfotspor beskriver hvor mye av utslippet er knyttet til å tilfredsstille vår forbruk. Og har det disse telefoner som dere har, som er importert fra land der de er produsert, for eksempel Kina og Indonesia og Malaysia og så videre, og denne importen forårsaker ha en forskyving av utslipp gjennom internasjonal handel. Så vår karbonfotspor i høyinntektsland har fortsatt økt, til tross for at utslippet har ikke økt. Den metoden som brukes i hovedsak for å vurdere ulike utviklinger i fremtiden er scenariomodellene. Det er ulike metoder til å utvikle scenarier. Og klimapanelet, vi har i vårt arbeid vurdert omtrent 1200 scenarier som kommer fra 45 forskjellige grupper, som beskriver mulige fremtider. Og disse mulige fremtider er beskrevet i forhold til hvor mye energi, hvilken befolkningsvekst, hvilken økonomisk vekst, hvilke energikilder, hvilke energieffektiviseringstiltak og så videre. Og så sammenligner vi på en måte scenarier som er kjørt under samme forutsetninger, men med virkemidler som karbonprising og uten virkemidler. Og så kan vi sammenligne scenarier som reduserer utslipp med scenarier som fører til en fortsatt økning av utslipp. Og den, hvis vi gjør ingenting uten klimapolitikk, så går vi opp til omtrent 100 gigatonn, så det er en dobling av utslipp per år ved slutten av århundre. Hvis vi ønsker å oppnå 2-graders målsetning, så må vi ned til null. Vi må stoppe å slippe ut CO2 omtrent ved 2070. Og det er selvfølgelig en stor utfordring. Og så produserer disse scenariene resultater som kan vise hvordan, med hvilke teknologier vi kan få til denne utviklingen. Nå, det er feil retning. Og det som er jo helt klart opplagt, en hovedelement av bruk av rene energiteknologier, av lavutslippsteknologier. Og disse teknologier er jo fornybar energi, det er atomkraft, og det er fossil energi med CO2-fjerning og lagring. Og disse teknologiene må øke i elektrisitetsmiksen her fra omtrent 15% i dag til omtrent 25% i 2030, 60% i 2050 og 90% og mer i 2100. Ikke sant? Og så hvis vi ikke ønsker å oppnå 2-graders målsetning, men kanskje 3-graders målsetning, så kommer vi fortsatt å trenge en bratt økning i bruk av disse teknologier. Men det er viktig å si på dette tidspunktet at bruk av teknologien i seg selv er ikke garantien at vi ikke fortsetter å bruke fossil energi. Så disse scenarier forutsetter at det er en prising av utslipp, at det er utslippsskatter som reduserer CO2-utslipp, og disse fornybare energiteknologier og atomenergi og så videre kommer inn som resultat av denne politikken. Samtidig som disse teknologier kommer inn og fossil energibruk reduseres, så reduseres også utslipp av mange forurensende gasser som forårsaker helseskader i dag, og det er et stort problem for eksempel i Asia og i fremvoksende økonomier verden over. Nå er det ikke bare energisektoren som må forandre seg, som det ble nevnt, det er også store forandringer som er nødvendige i andre samfunnssektorer. Og her er det scenarioresultater som oppnår det 2-graders målet her. Og reduksjon av utslipp fram
i 2030, 2050 og 2100. Så det mye som må skje i transportsektoren, som vi ser her. Bygninger må være tilnærmet uten utslipp. I industrien må vi komme ned med 90%. Og så er det det interessante her, at de fleste scenariene, de klarer kun å oppnå 2-graders målsetning ved å ta i bruk teknologier som fjerner CO2 fra atmosfæren igjen. Og en av de teknologiene er bioenergi med CO2-fjerning. Og det vil da blitt brukt i veldig utstrakt måte. Den andre muligheten å plante skog og binde karbon i jordsmonn. Så det er egentlig de to alternativene som vi må ta i bruk hvis vi har lyst til å begrense utslipp til disse 270 gigatonn karbon som jeg nevnte. Hvis vi skulle klare det, så må vi omlegge investeringer ganske drastisk. Og her er det et estimat med stor usikkerhetsmargin som er gjort. Og det vises her at energieffektivisering faktisk er veldig viktig. Det er kanskje det som vi må investere mest i, fordi vi klarer ikke å tilfredsstille våre energibehov med disse nye teknologier hvis vi fortsetter å øke med i den graden som vi gjør i dag. Så det er 300 milliarder dollar per år som må investeres over de nærmeste 20 årene i energieffektivisering. Så kommer det på en måte fornybar energi med 100 milliarder dollar, atomkraft og CO2-håndtering, og det må investeres betydelige beløp i disse teknologier også. Samtidig er det nødvendig, eller er det et resultat av politikken, at det er ikke lenger nødvendig å bruke så mye fossil energi, og vi trenger ikke investere i nye kraftverk som forbrenner fossil energi, og vi trenger å investere mindre også i utvinning av fossil energi. Så det er på en måte kostnader her, og så er det en besparelse her. Og besparelsene vises ikke helt, fordi det er selvfølgelig også driftsutgiftene som reduseres her. Nå er det spørsmål. Jeg tenkte jeg hadde et slide til om kostnadsnivået. Hva betyr det? Og det ble nevnt allerede av Ellen Hambro. Disse scenariene har ulike forutsetninger, men de forutsetter fortsatt økonomisk vekst. Og det vil føre til en 3-9-dobling av forbruk i de nærmeste 85 årene frem til 2100. Det beste estimat som vi kommer med er at det koster 4,80% av bruttonasjonalprodukt i 2100 for å oppnå 2-graders målsetning. Det hører seg mye ut egentlig, men hvis vi tenker oss at det er en såpass stor økning, så er det kun en reduksjon av den årlige økonomiske veksten med 0,07%. Og nå kommer jeg til klimapolitikken. Og her har det skjedd mye, faktisk. Jeg leser det som står i rapporten egentlig som veldig positivt. At det har vært mange virkemidler som har blitt tatt i bruk, på nasjonal nivå først og fremst, i regioner, i byer, i foreninger av land som EU. Og i dag er 67% av drivhusgass omfattet av noen form for lovgivninger og reguleringer. Og det er en betydelig økning sammenlignet med bare 2007. Og 2007 var det første året at EU sitt system for handel med klimakvoter ble tatt i bruk. De fleste av disse virkemidler er faktisk virkemidler som fokuserer på sektorer. Det er ikke universelle virkemidler som karbonskatter eller disse systemer for handel med utslippskvoter. Og disse virkemidler ofte ikke bare sikter på å redusere klimagassutslipp, men de også forsøker å oppnå andre målsetninger. Andre målsetninger som for eksempel å redusere importavhengighet
for fossil energi eller luftforurensning. Og disse virkemidlene ofte har få ulemper. Så hvis vi vurderer virkemidlene som har blitt tatt i bruk, så er det egentlig en ganske positiv vurdering. Og det er mange av disse virkemidlene, regler og standarder. De er effektive i å redusere utslipp, og de kan føre med seg økt velferd, også hvis vi tar på en måte skadene som utslippet fører med seg, ikke med i regnestykket. Fordi de har andre fordeler, for eksempel standarder i bygg, og for energieffektivt utstyr, reduserer kostnader til drift av bygninger og utstyret. Og det er på en måte et samfunnsøkonomisk gevinst ved bruk av disse virkemidlene. Så det er positivt. Det som er ikke så positivt, er det virkemidlet som ble nevnt og sett på som det viktigste til å få ned utslippet. Og det er systemer med handel av utslippsrettigheter, kvotesystemer. Det har ikke vist seg som særlig effektivt. Faktisk finnes det få eksempler hvor det har faktisk redusert utslipp. Og hvorfor det? Ja, det er rett og slett fordi det er for mange utslippsrettigheter som ble delt ut. Kvoteprisen, ikke bare i EU, men også i andre systemer, er tilnærmet null. Og hvis det skjer, så er det selvfølgelig ingen virkning. Det betyr ikke at disse systemene per definisjon er uvirksomme, men det er den implementeringen som vi har sett som ikke har vært effektivt. Og jeg mener nok at vi må bruke disse systemene mye mer, og vi må sørge for at karbonprisen beholder et visst minimumnivå. Og en måte å gjøre det er å ikke dele ut gratis utslippskvoter, eller og sørge for at vi kjøper opp de kvotene som ikke trengs. Så det finnes mange muligheter til å gjøre det. Staten spiller en viktig rolle som lovgiver og i å regulere det. Men det er også andre ting som er viktige. Staten kan gjøre flere ting. Og så er det som er også vurdert viktig å fortsette forskning og utvikling. Fordi det er mye teknologi som ikke er på plass enda. Og så er det regler for innkjøp, så at det blir markedet til grønne produkter. Og dermed kommer jeg til slutt for min presentasjon for de viktigste funnene i denne rapporten her. Takk.